Så det som har skjedd i dag er jo at han har kommet inn til, til resten av familien. Og de hoene har, er veldig i forsvar og sier veldig klart ifra at her er det de som bestemmer. Og det ser litt brutalt ut, sånn som det foregår her. Men det er veldig viktig at det kan foregå på de sine premisser, at ikke vi griper inn. Vi har mulighet til å gripe inn her med brannslange og sånt, til å kjøle de ned litt hvis det blir for voldsomt. Men det som har skjedd i dag, det er helt normalt og helt akseptabelt for løvene. Så det er liksom, de er, løveverden er litt mer røff enn det vi er vant til, sånn sett. Men det har vært kjempefint i dag også.